Hadde du ikke våket ut da, egentlig? Nei, vi fikk en dupper i sånt innom. Kan man noen døde? Hva er det du driver med? Samme. Så når jeg kommer med natt, så fant jeg deg vandrende rundt i leiligheten. Har du opplevd å være våken i drømmen? Ja. Hvem drømmer du om? Det er en skikkelse, en mann. Opplevelse ligner på den klassiske beskrivelsen av en mar. Et ondt vesen som oppsøker deg i søvn og paralyserer. Jeg skjønner hva jeg er en jobb av åkens jævel!